Håndroten består av 7 knokler og et sesambein, så egentlig 8. Men det står litt forskjellig i ulike læreverk. Ytterst, mest distalt, har vi falangene. Det er da samlenavnet for fingrene. Det heter for øvrig det samme om tær. Det er ikke et annet ord for tær på latin. Falanger for begge deler. De nummereres fra 1 til 5. Og det samme med metakarpalbena, som er de vi har på en måte i håndflaten. Som er da neste rad, og nummereres på samme måte. Så kommer vi til disse håndrotsknoklene, som er 7 eller 8, ettersom hvilken bok du leser i. Hvis vi da starter på den nederste raden, så er vi da på os scaphoid. Så er det os lunate, os trichetrum, os pisiforme. Og det er pisiforme som er dette sesambenet. Så det er ganske lite og rundt, og gjemmer seg litt bakenfor trichetrum. Hvis vi starter da på neste rad oppe ved tommelen igjen, så har vi trapezium, og så trapezoideum, capitatum og hamatum. Håndrotsknoklene er terningben. Det er veldig lite bevegelse imellom dem. Men den lille bevegelsen de har er veldig viktig for både støtdempning, akkurat som i fotroten, og for den bevegelsen man har i håndroten. Og igjen til slutt disse underarmsbena, radius og ulna. Hvis vi går tilbake til fingrene igjen, så har jo med unntak av tommelen hver finger 3 knokler. Så det blir da det mest distale, som blir distale falang. Og den mest proksimale er da den proksimale falang. Mens den midtre kalles litt forskjellig, intermediære eller bare midtfalangen. Men leddene imellom her heter da distale interfalangledd, forkortes da dipledd, mens det som kommer lenger inn er proksimale interfalangledd, forkortes pipledd. Så har du disse som denne leddrekken mellom metakarpene, eller metakarpalbena og falangene, forkortes MCP-ledd. I tommelen har du jo bare 2 knokler, så det blir jo den proksimale og distale. Og leddet imellom blir jo da bare IP-ledd, interfalange-leddet.